Størsta óvandagi hendingin í landskapinginu og í fótbolti þetta vikuskifti var at EP Streymur tryggjaði sér pláss í fyrstu deild í staðin fyrir Sumpa. Spenningurinn var øyligur nirri á Møl og Eie eftir at EP Streymur hefði vunnið heili 6-0 á MP. Dysturinn á Eie er el og heimalið hefði vunnið heili 6-0 á MP. Men ur kvalbafrattis tog henne 20 minutter var etter av distnum og øye at Sumpingar høttu jauna til 2-2. Det hei vissar at EB Streymur mangla i 8 sti til fyrstu dald, men bronsumersinu var ut tritja. Men så kom Luivi og skoarnar. Fyrst sveklia. Men dysturinn er kvalpa verið ekki lífur. Anfinn Danielsen umboa í FSF og Øye og hegi bronsumersinni við. Hann tósa í alla tóina við kvalpa. Halló. Massan lífur. Það er lítið að skap. Það bleið úrslitað. Það bleið 3-2 til Röyt. 3-2! Det var såleis undan dystnum i det at Sumpa la til oppflytningsna i fyrstu dald saman vi NSOI. Men jeg tror at det bare fotballtru i det, så hadde vi dystnum valgt affæri her nå til Øyes, til dystnum mellom EB Streym og MP. Men det var ikke nekt som bendi og at det var etnas litt som linnom som stendur alltaf fyrir at kom opp i fyrstu dald. Men vi er noen stauran innsats i her nere Møla Øye og en sikri vi 6-0 av MP og til at Kvalbingar megna å vinna Sumpa. Ja, så er hett at han nutja li i fyrstu dæl saman vi NSOI. Jeg må vegna av fotballsambandet for jeg innsett ikon til lukka vi oppflytingsen til fyrstu dæl. Det er så ikke fint ut Arne Disten i dag. Men utslitten leier seg så leis at Streymur kom upp, EP Streymur kom upp. Och det här för att vi tror att inte tycker att det lukkar vi. Det är en av för så läser att vi må täcka möjligheter. Tar vi tvärre runt vid medaljerna för att få vår samband. Och det här är så läser att medaljerna som till skulle ha vid det att här är så inte här. Men det här kommer cykel 17 i norr ikväll. Og vi har sikkert klarer til en nattrabid, så at vi kan ta et litt av en slik kveld. Men jeg holder til at vi kunne bare for fyrst, for fotballsambandet, innskje at vi kunne lukke vi oppflytningene. Og nå er det så løs at vi har lagt sammen, så løs at vi har vei fel og omøyter her. Og vannende vi er det så løs at jeg ser gav i utslutten i den fremste delten, og ikke gjør at jeg hadde glemt der enkle delten her, og i fellene man satt i gang. Det är det som kommer att mynda framtiden i Kjartikon. Det är det som är mest bänt i fyrtet vi tog som sammanläggning. Men vi kunde få röpt hurra för dem om. Och det är allt vi kunde göra. Vi röpa ett trufalt hurra. Ett såmål. Hurra! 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 Jo, gott lea. Og Eie Gjør, ta fællagslig EB Streymur, hei tryggjast her oppflytting. Åren urslutte ur kvalpa var greit, høttu leikarnir tja EB Streymur sjolver gjørst kvædar kundu fyrir sleppa i fyrstu dæld. Ta settu MB fullkomeliga oppa pláss. 13 minutter løgter av dest nun. Jakob Marsten legger bøltin vel fram til Finnbjörn, uiskaldur som han fyrir han 8-num bergespallaren, og så smekkar han til. 8-0. Finnbjörn spelar Berg Magnussen. Där bulten attor vill så affära Kjolvor. Och smäcka till i nätet till 2-0. Ta var och tro ju 30 minuter spalter.
Hallagstofan vær 2-0. Her 4 minutter løkter av 17. Hallage. Bergur Magnussen fær bølten og gjør et lengt skift. Til Egil Zachariasen, som fær bølten, han finner kjøtt brøren Finnbjørn. Og skulde tiden ikke kjent han mannen før, så spyr malmannen til MP Trygva Fagraberg. Jakob skjuter hotna. Bølten kommer innatt til Egil, som fær høtt jo, men Trygva Bjarkar. Han får ikke så bølten ut, men her stender smuen Sam Finnbjørn. Han smekker til, og bølten støkker ut til Egil, og så i 4-0. Her det 23 minutter farner. Bergur, Egil, til Jakob, til Finnbjørn, som gjør seg 4 mål, og så 5-0. Det gikk ikke mer enn 1 minutter, så hadde det grav og bølten atter. Bergur Magnussen i gamle stål, og spiller så Egil Pura Blenka. 6-0. Tja, MP var øskekalt og gjør. 2 minutter etter å løyke, det det Finnbjørn som fær bølten. Hever Berg visser, men Trygve kommer ut og blokkerer vel. Bergur fær bølten atter, og så vil Røsindra pingpong spille. Til Jakob fær lagt inn til Egil, som gjør skjønneste mal i distenom, og Ebis Reimer vinner 6-0. Frøyen var sjølvande stor at heimen som høyra til Ebis Reim lige og gjør. Farmauren og Ebbe hever alltid haft en dreim om at ter foro å komme i første døgn. Jo, til alt vi med dreimer, og alt vi det alt det. Men så før, altså vi tar det, altså, en seim kom, ta var Ebbe og seim faktisk ætlig. Og så får vi ta her, og så blir vi handikappet her. Og så gjerne hele det kort og jo, opp på nye flytting, så er det 3 dager. Og vi tar snakke om et fyrirfinner i Nekva her. Og blir så enig at jeg snakker visst regn om at på et ordentlig liv. Og til hvert har vi på denne veien, eller ikke på denne veien, det gikk. Og sin tungt av begynner, men nu är det stadig här. Och det är det här som är råkna i vin. Ja, kvart är det här som ger att livet blir sådana bättre att det kan flytta upp. Är det till att det är större falska grundtal? Ja, det är först och främst det här. Det är råkna i vin. Plus det är att... Ja, visst, för det har vi inte kvart ensamma att bli. Det här var kappen i mittlen. Åkna ström, inte? På en tjock, det var bara vunna ström. Så var det hört det. Nu drar jag som löjnen. Ja. Och med sån heter Fisarius så heter en 2-årskontrakt. Men ni har det att ett resultat så är Anja Frivas då och jag skriver. Det är kontrakt här alltid. Jag tror nästan drömt om att Streimor skulle dra pasta och en Lee som ända i första dalt. Ja, på lång sikt så räknar vi att för ända vi då men så gänga så kött jag räknar inte. Kvärt är formeln för att det inte så väl. Det är att vi har lagt samman och män har varit intresserade i att göra gott liv. Är det sådana som spelar när det är så högt inför dig att lägga samman? Att det kanske har lagt mer i spel och gör det där annars till det? Ja, det är alltså vi vill uppmöta lite. Så är det att se att uppmöta har varit näkt bättre än hvis vi lägger e-bestämning samman hur det är. Så det är uppnått 3 lagar som har varit vänligt. Her nekku ívur mía. Jo, er bara lovprøysing gævs nere að leggja saman og selja minn úrslitir som það finnst er í dag, så er það unnt að sé til. Men er það nekri gnýtningar sem það verið? Það er ekki sem ég har hóst om, altså. Það er eina sem ég rokna við fyrir að vera, það er transportur, altså fering til lögarn. Það er maður hóst om og við höllum svo eina lásn við því að menn skulle fóa pengar aftur hvis það er að skrýja og kilmur telja út. Men det hade ju knäckt problemet ju då. Här hade det hållta varslet kvällt. Ja, jag ska då räkna vi ja. Testa locka vi upp lite sen. Ja, tack för det. Jag såg ju själv att löste ut Arne Destin där. Nej, alltså det så vi skulle vinna. Det var trädet där.
Og så skulle kvalbingar rymle og hjelpe oss nesten. Og det var ikke så lest at David så, i lastaren så var jeg flere av her, så var det en viss spenning av sol i høsten. Og jeg var visst av boja, og så mitt i Heiland og skåret Røynarne. Og så er vi der. Men tar du først nord til Øyset der, råknet vi at Røyn fra vinner Sumpa? Nei, altså, Røynarne er alltid ikke å vinne her sol. Det har vi da selv. Nå tappte vi tro av selv her sol. Og Tandisten, han spalte lykke av den. Nei, han spalte vi i 17.5, han var først distan i 17.5. Og han desse tappte med han, tror jeg, og vi kom samstått av litt i nyere enda. Og jeg vet ikke. Så kom vi lukket til fire og natten. Vånne så 5 distan, ja. Og da visste jeg at vånne 2 distan, så fikk jeg avskårene vi i Østen, ja. Og det hjelpte folk utrolig av min tid. Så vånne 5 distan, og så plutselig vi oppe i skosjen natten, ja. Fink vi en kapping. Jeg tror det er først leien, her er en rattelig kapping ble det. Du har spurt på formannene, både formannene i Streimi og formannene i Epi, om det er nærmere drømt om at leiene sa at de skulle enda i første tal. Og til å si at det er drømt om balansikt at de gjør disse kontraktene. Er det skille godt av å lage sammen? Ja, jeg trykker det, ja. Det er altså resultatet sier det at det er skille godt. Det var å prøve kort å Streimi og Epi kurset her. Og det er vel kjøpt som å være i R3. Og jeg trykker det at jeg tog inn og kom til å lage sammen. Og så kan man tanke på fremtøyene, for sånn som man vil. Man har flere av landene og noe kvart, og så innom. Så jeg kan kanskje må ha beskås en par. Et tøyene. Jeg trenger tøy, jo. I langt ned til Kjellegås. Da jeg tog først til Komstad Skala til Øyes i det her, råkner du vi at kunne endre første tøy? Ja, jeg skal være ærlig og så. Jeg har ikke råknet det. Målet var at vi er hengende først og fremst. Men 17.11 var altså gynnet utrolig vel. Og så kikser jeg den nummer enda, så vi tror ikke på at den enda. Men nå ferder du ut og vinner 6-0 av MP, som ikke er noe vanlig. Hva var forklaringen på det? Jeg vet ikke hva forklaringen er. Altså, vi satser om å være offensivt i det, og spillerne vil du ha bronsen nå da jeg kikser. Det har alltid vært avgjørende. Det var ikke noe å slippe opp, men må jeg vinne bronsen. Og så hjalp du kvalpengar ved resten? Ja. Selv om vi ikke har haft det så godt stor kvalpa, så redder dere opp i det. Hvor ser vi da være av vant og et liv som faktisk ikke er noe fel, men bare et liv på seg ut for en fel og helt av en troblager, tror jeg? Nei, jeg vil ikke at det blir troblager, barnlager. Det som er problemet til er at det blir nek folk, kanskje for nek til tøyer, og at det ikke blir så nevnt av vant og grusen, tror jeg at det blir så mye avslatt. Men annars har det mørkt utrolig vel opp. Vi har vært tjøksnitt 25 mennesk hver kveld. Skal du holde frem, Venger? Jo, det vet jeg ikke. Jeg har finnet på fra nevntene at det er alle søkje til Venger. Så jeg vet ikke om dette gjør noe ekstra. Det vet jeg ikke. Jo, man er ikke til. Og så mye om oppflytningene til Epe og Streime, og selvvandet for jeg vil eisne hierne, er det ikke at man hjertelig til lukker.